Jeg tror jeg har løst mysteriet på Rønne. Hva slags mysterium? Vi går et år tilbake i tid og til en reportasje vi hadde i TV Øst. Veggmaleriene som var oppdaget i ei av stuene fra 1600-tallet på Nedre Rønne var ferdig restaurerte og klare for publikum. Ja, det første bildet her det viser starten på Napoleons gravferd i Paris. Og dette maleriet her det viser nok at Napoleon kanskje ble lagt over på ei slags båre etter at den hadde vært frakta gjennom med vogn og båret inn i invalidedomen der den ble lagt på Lit de Parade. Maleriene fikk eksperter til å gni seg i øya, blant andre Jon Brenne, som kanskje er den fremste eksperten på dekorasjonsmaling her i landet. Og han har vært her og sett, og han sier at dette her er helt spesielt. At det ikke finnes noe som han har sett som ligner på dette her. Det var bare det at ingen visste hvem kunstneren var. Og det er her historiker Svein Erik Ødegård fra Løten kommer inn i bildet. Etter å ha studert maleriene, svenske og norske arkiver og bladd seg gjennom regninger fra fargehandlere og trelastselgere på Hedmarken, har han kommet fram til løsningen på mysteriet om den ukjente maleren. Det er en svenske fra Nord-Sverige, Åsele, som het Anders Eriksson. Hvordan kan du vite det? Det er det økonomiske kaoset i den perioden her på gården som gjorde at det ble såkalt opphutsbo, og en mengde regninger ble framlagt da og innført i protokoller. Hvor maleren altså er en av regningene som går på han da. Men hva var det som egentlig førte deg til Sverige? Ja, første gang jeg kom hit så jeg jo som historiker som har drevet med arkivalia mye akkurat Kong Oscar her, forkortet K.O. Hvis det hadde vært norsk, så hadde du satt et punktum her, eller at det bare vært et punktum etter K-en. Men K.O.N. punktum for Oscar, det er bare svensk. Motivene på veggmaleriene på Nedre Rønne i Stange er hentet fra internasjonale begivenheter, og kan tolkes som et politisk bestillingsverk fra eieren på gården. På sine gamle dager så ble han sannsynligvis veldig provosert av februarrevolusjonen i 1848 i Frankrike. Hans helter ved siden av Napoleon, som var den store helten, så forsvant jo kongen fra trona, og sønnen hans kom ikke til trona. Begge to er jo navngitt på veggene her, så man feide ut hans helter, og da har han reagert med å få malt hans helter på veggene her. Svein Erik Ødegård mener å ha fått de viktigste brikkene på plass i puslespillet på Nedre Rønne, selv om det fortsatt er mange ubesvarte spørsmål. Det morsomste i detaljene synes jeg jo er at hele rommet skulle være ferdig til et bryllup her på Rønne ved gardbrukeren, giftet seg 25. november 1851. Hva heter bruden? Hun het, tro det eller ei, Caroline Finstad. Det er helt fantastisk morsomt. Jeg trodde jo ikke på dette her når Svein Erik Ødegård kom og fortalte det. Han måtte ta ut kopi av kirkeboka for at jeg skulle tro på det. Så det er tydelig at Caroline Finstad anno 2014 er på rett plass? Det er nok det nå, ja. Føler du at dere nå har kommet helt i mål med maleriene på Rønne? Altså, vi har kommet helt i mål med det vi har gjort. Men alt undersøkelsen og all detektivvirksomheten har vi jo ikke kommet helt i mål med, men vi har fått svart på veldig mye. Hva er det du mangler da, synes du? Ja, det må være enda mer om de folka som bodde her når det ble malt, og litt hvorfor det ble malt, selv om vi vet mye om det også. Så mangler vi litt. Det siste som har kommet på plass er maleriene i taket. Det ble ferdig restaurert nå i mai, og snekkeren fikk satt opp. Og dermed er det bare for Gud og hvermann å melde sin interesse for å beskue den svenske malerkunsten i en av de eldste stuene i Stange. Det påstås for øvrig av eksperter at det er visse likheter mellom takmaleriene på Nedre Rønne og malerier du kan finne på slottet. Så kanskje kommer kongen og dronninga også? Ja, det er Jon de Brenne sa at noen av de ornamentene som er malt i taket her hadde han sett noe lignende på slottet. Så nå må vi rett og slett invitere dronningen til å komme og se på disse her og få fortalt om historien her
Ikke noe mindre enn det, nei. Ikke noe mindre enn det, vet du.